Ja, de som tror at heads up ikke drama, de fikk I hvert fall se et fantastisk oppgjør her, og du sitter jo et riverkort unna en veldig bra situasjon her. Ja, absolutt. Det var litt cheap river, det var det, men jeg fornøyd med eget spill, og det var, jeg koser meg hele veien. Altså, det jo en enorm mulighet på en måte å spille mot en verdensmester, da. Så stråle fornøyd med egen innsats, og så blir runout sånn som det blir av og til. Jeg ikke noe fyrt på meg. Føler du da egentlig at du har spilt en match hvor du på en eller annen merkelig måte slår verdensmesteren, og så det kortene som ikke gir deg den seieren som du føler du fortjener? Ja, jeg har et call jeg kan ta med videre, som jeg veldig fornøyd med, og bitteliten bløff, så da har jeg liksom to av hver ende, da jeg fornøyd med det. Men Espen, du, når du først kommer deg unna en litt guffen situasjon der, så gjør du kort prosess på slutten også? Ja, jeg runnet jo veldig bra på slutten der, og jeg følte nesten litt dårlig samvittighet etter den E2-hånda, den er jo ufin. Den gjør det. Det jo en sånn spot-kre jeg usikker på om jeg skal... Jeg tror det en bra bluff race preflop, og når jeg kommer på infloppen der, så tror jeg skal better range, og jeg tror jeg må syne av. Men alt, hver decision jeg gjør der føles sånn super borderline, så mulig jeg bare spua og ja, ble rewardet I alle fall, men veldig ufin river. Men noe av det. Bitt med merke I kommentaren her også, det jo, altså, man spiller mot en verdensmester, man får litt der ekstra pulsen. Hvordan kjenner du på det når du spiller rundt omkring deg, det å bli gjenkjent, det å gå inn, I hvert fall en heads-up-duell mot deg, blir helt spesiell for motspilleren? Jeg har ikke kjent så mye på det enda, men det fordi at mesteparten av det jeg har spilt etter VSOP har vært veldig high stakes, og der ingen som bryr seg. Og så der er jeg nobody liksom, for der det jo bare superstjerna. Men når jeg spiller I mindre buy-ins, sånn, så merker jeg jo at folk har litt ekstra lyst til å hero-calle meg, litt ekstra lyst til å bluffe meg, litt ekstra, ja, så jeg må ha det litt I hodet når jeg spiller enda mer, tror jeg. Blir det lettere eller vanskeligere? Jeg usikker. Så lenge jeg adjuster, så lenge jeg har det I bakhodet, så burde det jo gi meg, for det jo ekstra info til meg. Altså, det jo, hvis det skjer på sånn. Så jeg tipper det en edge, men jeg usikker. Hvis du tror du kommer, neste runde, altså hvis du møter en som kanskje litt mindre meritert, ser du for deg at du plutselig får mye 3-bet, 80% pot og ting som skal liksom jevne ut deres muligheter I stor grad? Kanskje, hvis han tror han underdog. Jeg følte ikke at det var tilfellet her, at jeg spilte mot en som underdog, som prøvde å liksom rampe opp variansen. Han spilte veldig bra, og det jo bare, ja, jeg fikk mye gåkort. Hver gang vi spilte 3-bet potte, så hadde jeg liksom topper med bra kicker, eller bedre, så det var, det, ja. Så nei, jeg vet ikke. Det spørs jo hvordan neste motstander ser på det. Hvis han føler at jeg mye bedre, liksom, så kan jo jeg at han spiller veldig aggressivt for å liksom prøve å jevne ut, ja. Men, ja, hun også. Begynner å nærme oss hvertfall. Det 32 igjen av det som heads-up-NM, og så det ikke så veldig lenge til vi setter I gang med det som neste runde heller.